Nå skal vi ha galopp. Inn på stor volte, vær så god. Og til høyre i galopp. Det går bra. Galopp. Bra, fint. Ut til veggen, Millie. Å, bra. Lang, rett rygg. Vær så god, galopp. Bra, mamma. Skyv den ut til veggen. Flott. Hendene sammen. Hendene sammen. Knoke mot knoke. Hold i korsryggen, mamma. Rett frem, rolig. Ikke for fort, for der går det litt fort. Ja, fortsett, Millie. Det er veldig bra på api. Kopp, kopp, kopp. Og trav.